Hei, og velkommen til Torleifs tutorials. I dag skal vi lære hvordan vi legger puttetrekk på putter. Bra. Jeg vet ikke hva jeg kan gjøre. Jeg kan prøve en til. Ja, prøve å bytte plats på tantvåret, precis. Skal det sånn? Skal det sånn? Eller hva? Så, det der jättebra. Hei, og velkommen til Torleifs tutorials. I dag skal vi lære hvordan de bytter laken. Shit, hva heter det for noe? Jeg vet ikke. Puttetrekk. Puttetrekk. Pillowcase. Ørngott. Ørngott, oh, det er godt. Ja. Vi kjøper den. Perfekt. Hei. Hei. Hei.